Christian Brevik, Plankehaugen. Du er radioreporter og alt mulig mann i Plankehaugen. Vi i Glimt, vi har en fantastisk erfaring med å komme på besøk til Fredrikstad. Hva er det dere gjør som gjør det så ekstra hyggelig å komme hit? Nei, det ligger veldig mye at Plankehaugen er en familiesupporterklubb, hvor du kan ta med deg alt fra besteforeldre til barnebarn til midt imellom, for å si det sånn. Og vi er veldig flinke med å involvere alle på kamp, og byen her blir jo satt på huet hver gang FFK spiller, og det har blitt veldig jeg kaller det, gjennom tidene da, så har det vært sånn at det, fra farfar forteller da til min farfar, til pappa, og så til meg, og så det går i generasjoner hele veien, og utifra det så har nok FFK blitt en familieklubb, og da og selvfølgelig også Plankehaugen. Akkurat. Dere pynter med flagg, blant annet her på gangbrua rett bak oss. Får de flagga stå i fred? De gjør faktisk det. I begynnelsen så gjorde de ikke det, men nå får de stå i fred, for nå forstår faktisk byen her at det faktisk betyr noe for klubben. Og ikke minst det å sette opp på gangbrua. Vi har prøvd på Kråkerbrua, den litt større. Den fikk vi ikke lov til, men gangbrua får vi lov, og de får nå få endelig stå i fred, som jeg sa i stad. Hele byen står på hver gang det er kamp, så det var ekstra tungt å rykke ned da til første divisjon, og ikke minst da når vi tapte mot Sarpsborg, som er vår erkeste rival. Selvsagt. Det er tre Adecco-ligalag i Østfold nå. Ja. Det kan jo gjøre det ekstra mye, ekstra morsomt her på stadion, verste stadion deres. Ja, det blir det ekstra stemning i byen da, eller er det tvert imot, så dere er redde for at det kan bli slagsmål og sånt? Nei, vi er ikke så veldig redde for det, men selvfølgelig har vi hatt noen uheldige episoder hvor forskjellige grupperinger har selvfølgelig gjort at det har laget litt kvalme da mellom byene, for det er veldig stor rivalisering, og det kommer langt tilbake da, men mot Moss og sånn, så er det ikke så veldig stor rivalisering, det er det ikke, men selvfølgelig både Sarpsborg og Moss vil jo slå oss, og vi er jo Østfolds stolthet, og vi er den største klubben og den største byen, så jeg skjønner jo det at de vil slå oss, men at det er noe veldig stor oppsiktsvekkende, det blir noen slåsskamper og sånn, det blir det ikke, men utrolig moro å møte Moss og Sarpsborg, det er jo, men ellers skulle vi vært en helt annen divisjon, det skulle vi jo. Det skjønner vi. Det blir spennende i dag, innen dette her kommer på nett, er kampen avgjort, men jeg sier likevel lykke til. Jo, takk skal du ha. Det er to lag som hører oppe i tippeligaen, så med ett lag bør vi vinne for å være med i toppen, og et uavgjort resultat er vel kanskje det som er mest realistisk nå, med tanke på FFK har hatt en veldig dårlig sesongstart, men vi håper jo på at vi kan heve oss nå og slå dere her nå på hjemmebane. Det har vært veldig moro, så jeg får vel si gratulerer med tapet da, siden du kommer etter kampen. Greit, takk for den. Bare hyggelig.